Sportglide 2018. Det er en kjempeflott kjøremaskin. Her har du to sykler i ett. Tursykkel. Da har du kåpe. Og du har sidevesker. De kan du ta av på 30 sekunder. Det går utrolig fort. Sykkelen den har faktisk ABS. Den har girindikator. Den har digital turteller. Og den er keyless. Det vil si at du har bare en fob i lomma, så funker sykkelen på deg. Veldig enkelt å ta av disse her. Her har vi en naken sykkel, så da har du sykkel nummer to i samme. Sykkelen får du nå i dag for 295 000. Det er 15 000 i avslag.